Hallå folkens och välkommen tillbaka till en ny episod av Metal Gear Solid 5. Vi ska fortsätta. Jag trodde jag hade tillkallat helikopter här akkurat för jag startade upptak, men det hade jag mest synlig gjort, så vi ska ta och göra det här. Så. Så vi ser vad spännande vi ska ut och göra. Jag må bara säga att den serien här blir 10 gånger längre än vad jag hade trodd. Men sån är det bara. Nu får jag bara fullföra det när jag har första begynt på det. Så får det bara bli som det blir. Då jag har fått fullfört spillet, och det var min plan. Det var goalet mitt. Kom igenom story moden på det spillet här. Så, jag tror vi begynner närma oss. Där ja. Så se, nå er vi vel faktisk kommet til episode, skal vi sjekke. Jeg tror faktisk vi er på episode. Det er faktisk veldig usikker. 25? Kan det stemme? Jo, det kan stemme også. Ok. Mission list oppdatert. The War Economy. Mission accepted. Heading to Central Africa. Jeg tenker det at akkurat her, så skal jeg ta med en sniper. Vi skal ta ut en sånn her baron, eller hva vi skal kalle det. Han er våpensmugler. Skal se, secondary. Så jeg tenker vi skal kjøre med den her. Så er jo hesten litt vår gode venn, så vi fortsetter med den. Sånn som det ser ut på mappen, så er det her en stor flyplass, kan det se ut som. Vi får rett og slett bare se. Det var det en flyplass. Vi lander oss såpass nært. Hvis vi er heldige nå, kan vi klare å få av et skudd med sniperen ute fra basen. Det hadde vært helt awesome. Men vi må jo helt sikkert inn, og så blir det fullstendig kaos, og litt sånn før vi klarer å finne den. Bare nett se på missionen her. CF. Okidoki. What? Ja, hva vil jeg verden da? Skal vi gå tilbake da? Eller skal vi bare ta ut han når vi først er her? Ja, vi tar ut han her før vi går tilbake. Det bør gå fint.
That's the target's predicted location. Analysis. Check all around the target and plan carefully before moving in. Analysis complete. The map. Her var extremt mye altså. The map has been updated. Da har vi en bil der. Det ser ut som vi kan gå inn der. Kommer tilbake nå da. Ok, det ser nok ut som at vi må inn i basen. For å få det her til. Ikke se meg, vær så snill. Boss, we've just received word that the arms dealer due to inspect Nova Braga Airport is on his way. Once his chopper has arrived, they'll be touring the facilities along with the target. Okay, så han ikke ankommer den dag. Han rett og slett ikke... Shit, vi skulle gå tilbake, vi skulle gå tilbake, vi. Bare nødt til å skifte plassering her, altså. Hvis det var klart å komme stå på... Shit, det er kamera. Kamera. Nei, det håper ikke jeg heller at vi blir sett nå. Nå har vi bra plassering her, nå kan vi få et skudd på han. Det kommer musikk her inne til for han. Men hvis det er sånn at de skal stikke av, så går de sikkert opp igjen på taket for å gå inn i helikopteret når de er ferdige der inne. Så tror vi så venter her. Nå skal det helt sikkert bli drittvær her, sikkert ikke... Det skal vel bli tåke, sikkert ikke se noen som helst sikkert. Jeg vet ikke hører hva de sier. Oi, vi hører det. Skanda's correct. No
houdt een klomp hier soldaat onder van ons te hoorig. Spooken van een dode ere. Meneer, ik heb gehoord dat de man bij het vliegveld die Big Boss was. Oh, Big Boss. Dat is meer, hè? Niemand heeft mij verteld dat ons hier iemand zo zijn te slaan. Dat is meer, weet je. Ja, du måste först komma sig ut här. Så ska du gå upp igen på taket. Jag ser vilka hangar var det de sa. Det är inte enkelt att få ett skudd alltså. Jag har lust att prova att komma bort. Syns det gick bra. Må det være en plass vi kan få et skudd herifra. Nå er de inni der. Helikopter for dette. Hvor jævlig med sånne her folk der borte. Spørsmålet om de vil gå tilbake snart. Det er ikke fair om å løpe. Kom ons vat die kar. Beslis. Det er nettopp. Ok, nå har vi sjansen. Hvis de går inn i bilen nå. Hoho, perfekt! Okay. Herregud, hvor har han tålt det da? Ok, nå springer vi. Snakkes! Bare ikke det der helikopteret kommer etter meg nå, så går det her bra. Hvorfor er den lyden? Nå er det vi skulle hatt denne rocket launcheren vår.
follow you. Throw off the enemies on your tail first. Alright, the coast is clear. What? Gonze? Gonze? Oh shit. Mission complete. Great work. Tänk om jag enklare det hade varit hvis jag hade haft silence på den sniperen. Åh, herregud. Att det är miljardgång enklare. Ska se, vi får gå tillbaka till den basen då som har blivit angreppet. Men det ser ut som att jag fixar det. Ja. Vi kan ju alltid göra det. Battle Gear Hangar. Ok, var det alt vi skulle se på her? Ok. Da tror jeg vi skal ta oss og avslutte episoden her, folkens. Så jeg vil bare si som vanlig, tusen takk for at du så på videoen, og så ses vi i neste episode. Så ha det bra så lenge.